Juledrøm av Ove Røsbakk. Det gikk en liten mørkredd gutt med lommelykt i snøa. Han bar med seg et spann med mjølk av bestemor skulle få. Det var en kveld i advent, og mjølkevegen spraka. I glasset hennes bestemor så han julestjerna nå. Han var en liten skolegutt som tenkte rare tanker om det som en gang hendte i gamle, fjerne land. Om engler på ei himmelskål som lyste av seg sjølve. Om drømmen som han hadde, den sprengte inni han. Det var en liten mørkredd gutt. Nå er det lenge siden. Og borte er de englene han en gang trodde på. Men likevel så hender det han drømmer om det rare. For om du tror på undre, blir verda itte grå. Fortsatt god advent til alle stangesokninger, og god jul når den tid kommer.